Jeg heter Eva Katrine Bakker, og jeg jobber i Helse Vest IKT, som er IKT-selskapet til det regionale helseforetaket Helse Vest. Helse Vest er ansvaret for spesialisthelsetjenesten på Vestlandet, og omfatter rundt 50 sykehus og institusjoner. Jeg er helseinformatiker, og utdannelsen min har jeg tatt på NTNU. Studiet handler om bruk av IKT for å skape bedre og mer effektiv helsetjeneste. Helse Vest IKT er oppdelt i ulike avdelinger. Selv er jeg ansatt i avdeling for innovasjon og virksomhetsarkitektur, der jeg primært jobber med innovasjon. Flere av informasjonssystemene våre støtter oppgaver på sykehusene av svært kritisk art. Innovasjon hos oss handler om å hjelpe sykehusene med å ta i bruk ny teknologi, eller å ta i bruk den teknologien de allerede har på nye måter. Nå opplever jeg stor interesse rundt VR-teknologi. Min kollega Håkon deltar i et prosjekt med legestudenter, hvor en gruppe skal lære anatomi med hjelp av VR, og en annen gruppe skal ha tradisjonell undervisning. Det skal bli spennende å se hvilken studentgruppe som har hatt best læringsutbytte. Et annet interessant bruksområde er innen radiologi. Ved hjelp av VR-teknologien så kan du visuelt gå inn i pasientens kropp, og med det studere ulike funn, som for eksempel svulster. Arbeidsdagen min er svært variert. Jeg er involvert i de store regionale prosjektene, men deltar også i diskusjoner hvor vi bare er på idéstadiet. I regionen bygger vi nye sykehus. Her er jeg med og vurdere hvordan helsepersonell kan jobbe tryggere og mer effektivt. Jeg har lyst til å vise dere en ny funksjon som vi har tilpasset. Elektronisk kurve og støtte til legemiddellogistikk er et prosjekt som skal gjøre behandlingen med legemidler sikrere. Dere har ikke oppdaget den funksjonen, ikke sant? Dere har ikke sett den enda? Nei. Her er jeg med å tilpasse gode løsninger for brukerne. I regionen Helse Vest har pasientene muligheten til å lese sin egen journal på nettet. Det er et prosjekt jeg er veldig stolt over. Helse Vest IKT skal forenkle og binde sammen. Til det kreves det at vi jobber tverrfaglig og systematisk med helseforetakene. Vi har teknologer, vi har ansatte med helsebakgrunn, økonomer og organisasjonsutviklere. Hei, Eva! Det var lenge siden. Ja. Jeg er også sykepleier, og har jobbet på sykehus i Norge, Irland og India. Min bakgrunn som sykepleier gir meg god forståelse og innsikt i ulike problemstillinger som skal løses. Så da jeg begynte å jobbe med IKT og ble utfordret med å finne et spennende tema vi kunne lage et læringsspill om, så tenkte jeg blodforgiftning. Blodforgiftning er en ganske vanlig tilstand på sykehusene våre og kan raskt bli svært alvorlig. Derfor lager jeg nå et dataspill om blodforgiftning, der jeg har fått innovasjonsmidler fra Helse Vest. Tenker jeg å trykke på deg, Nil. Ja. Ja. Du klarte det. Tror du dette er noe sykepleiere har lyst til å spille? For eksempel på bussen på vei til jobb? Det tror jeg absolutt. Det er jo et morsomt spill. Så litt humor og litt faglig, det er bra. Vi har to mål med spillet. Det ene er at vi ønsker å prøve ut spillteknologi som læringsverktøy for helsepersonell. Men det andre målet er det viktigste. Gjennom å spre grunnleggende kunnskap om blodforgiftning til helsepersonell i Norge, ønsker vi å redde liv. Intet mindre. Jeg stortrives i jobben min. Her har jeg virkelig brukt hele meg.